Det er mange krefter vi blir utsatt for i dagliglivet. Hvis vi er ute og sykler, og sykler veldig fort, og kanskje til og med sykler mot vinden, så kan vi jo føle at vinden presser imot oss, sånn at det er vanskelig å sykle forover. Eller hvis vi tar heis, trykker på heisknappen, og heisen begynner å bevege seg, så kan vi kjenne et ekstra trykk under føttene. Eller hvis en bryter hånd bak, så har en en veldig høyt trykk mot motstanderen. Og det er en sånn en kraft som vi utsettes for, som det er kanskje lett å ta helt for gitt, og det er jo tyngdekraften. Det er den kraften som presser kroppen vår ned mot jorda. Og ikke bare kroppen vår, men alt som vi ser rundt oss blir presset ned mot bakken. Og det er jo veldig praktisk at det er sånn, at ikke ting bare flyter rundt helt fritt. Men det er jo en viktig ting i fysikk å prøve å forstå hvordan den kraften oppfører seg, og prøve å forstå den så nøyaktig som mulig. Hvorfor vi har tyngdekraft, det er det med bekjent ingen fysikere som har klart å finne noe bra svar på enda. I alle fall i det jeg lager denne videoen i 2011, så er det fortsatt et veldig stort mysterium, hva som egentlig er årsaken til tyngdekraft. Men det betyr jo ikke at vi ikke er i stand til å undersøke hvordan tyngdekraften oppfører seg. Så en kan undersøke det ved hjelp av de her bevegelsesformlene, og da kan en si at hvis vi gjør noen forenklinger i forhold til det som vi har sett i virkeligheten, så hvis vi ser bort fra luftmotstanden for eksempel, hvordan oppfører seg noe seg hvis vi enten ser bort fra luftmotstanden, eller vi klarer å fjerne lufta, så vi lager vakuum og ser hvordan noe oppfører seg i vakuum. Og hvis vi antar det, så vi antar ingen luftmotstand, og så kan vi anta at så når vi står på bakken, så føles det jo som et konstant trykk mot bakken. Det er ikke sånn at vi, ja det er klart, hvis du har en kjempedårlig dag, så kan du jo nok føle at tyngdekraften er sterkere enn hvis du har det fint. Men det er vel vanlig å føle at det er konstant trykk som vi har på grunnlag av tyngdekraften. Så det kan vi anta. Så vi antar konstant tyngdeakselerasjon. Konstant. Og nå kan jeg jo spørre, ja, hvorfor skal jeg kalle det for en akselerasjon? Jeg er jo ikke i bevegelse. Og det er et veldig godt spørsmål, egentlig, fordi altså, jeg står jo stille. Men svaret på det er at den kraften som en føler er jo egentlig veldig lik den kraften som en føler når en sitter i en bil, som akselererer, bare at det trykket kommer bakfra og ikke unnifra. Så det er jo etter mange års jobbing med tyngdekraft at en etter hvert sier at ja, ok, la oss si konstant tyngdeakselerasjon i forhold til de her bevegelsesformlene vi har, så se hva som skjer da. Men det er ikke veldig enkelt å gjøre denne antakelsen om konstant tyngdeakselerasjon. Med de her antakelsene så får vi jo noen konsekvenser i forhold til våre bevegelsesformler. Vi har jo formler som innebærer konstant akselerasjon. Så hvis vi kaller tyngdeakselerasjonen for G i stedet for A, så har vi jo akselerasjon som funksjon av tida. Det har vi som en konstant G. Og det betyr jo at vi har en fartsfunksjon, V av T, som er lik da G ganger T, pluss V0, som er farten når tida er lik 0. Og så har vi en strekningsfunksjon, eller en, la oss nå kalle det for en posisjonsfunksjon,
S av t lik en halv g ganger t I andre pluss V0t. Og la meg I tillegg bruke S0 denne gangen her. Det posisjonen, eller ja, posisjonen når tida lik 0. Så la oss se litt på en tenkt situasjon her. Det jo en situasjon som en kanskje snakker om litt for ofte her, med å kaste en stein opp I lufta, men la oss ta det en gang til. La oss se at vi gjør det igjen, og tegner en graf av, eller kanskje en skisse av en graf av hvordan det kan se ut. Så har vi tida her. La oss si at, eller jeg kan skyte med en kanon som står på bakken, og så kommer går kula opp sånn, og ned hit. Eller, la meg lage den litt bredere sånn. Da får vi en parabel, ikke sant? Fordi vi har t I andre her. Det en vanlig andregrads uttrykk. Og vi ser at ved et visst tidspunkt så snur den her tingen. Det har en makshøyde her. Den har, ja, akkurat nå så jo S0 lik 0. V0, det vet jeg ikke helt enda. Men her sånn, så står den stille. Ved det tidspunktet her, så har den jo nådd maksimal høyde, og så begynner den å falle ned igjen. Så vi kan godt sette på her. Det første delen av tiden her, så fyker den tingen oppover. La oss si det en kanonkule. Og så står den stille, og så begynner den å falle nedover igjen. Og akkurat I midten her så står den stille. Altså står stille og står stille, men det jo et definisjonsspørsmål. Går det an å stå stille når det kun et øyeblikk? Det nesten ikke et øyeblikk engang. Det ikke noe, den står ikke stille der I noen få tiddels sekunder. Det ikke et intervall her, men vi kan se at den snur I hvert fall. Vi kan skrive det her. Vi kan godt se at den snur I det øyeblikket. Men det at den fyker oppover, det kan vi si at, ok, da har den positiv fart. Kan vi ikke si det? Den fyker oppover, den retningen oppover her. Da har den positiv fart. Så jeg skrev litt her. Dette første tidsintervallet, så har vi positiv fart. Og når den snur, så har den jo null fart. Og da det naturlig å si at når den tingen faller nedover igjen, at vi da har negativ fart. Det jo naturlig. Så la oss se på hvordan vil fartsfunksjonen se ut nå. Tegner en skisse av den. Ja, her ble det jo veldig rett og fint. Men nå, I og med at vi har snakket om negativ fart her, så tegner jeg den V-aksen litt ned her. Så la oss se at vi har den kula fyker oppover her, så den her begynner på en slags fart her. Max fart. Og så ved det samme tidspunktet her, så har vi null. Og så farta lik null. Og til slutt så har vi da minimumsfart. Vi kan jo kalle det det, minimumsfart. Vi kunne jo si at ja, minimumsfarten, det må være null. Da det jo ingen fart. Men la oss si at minimumsfarten, den minste farten sånn langs tallinja, og det den negative farten her. Så positiv fart. Farten blir lik null når tingen snur, og så får vi negativ fart for at vi beveger oss nedover mot bakken igjen. Her. Så la oss se på akselerasjonen. Hvordan kunne den se ut? Og så, I og med at vi har negativ fart her, vi vet at akselerasjonen den derivert av fartsfunksjonen. Da må den akselerasjonsfunksjonen
Siden fartsfunksjonen en rett linje, så må akselerasjonsfunksjonen være stigningstallet til denne rett linje her. Vi ser at denne rett linje her, den går nedover. Det vil si at akselerasjonen, den må være konstant negativ. Og da er den her lik g. Og nå er et naturlig spørsmål her egentlig. Hva er denne g-en? Og så nå har en antatt en del ting her, og en forutsigelse er at vi har en sånn en negativ g nå, i forhold til det systemet vi har satt opp. Hva er denne g-en? Kan vi klare å finne ut av det? Det er jo en akselerasjon, så det må ha benevning meter per sekund i andre. Hva er g? Kan vi klare å måle den? Kan vi for eksempel gjøre et eksperiment for å finne ut av hva den g-en er? Det er jo veldig aktuelt. Så la oss si at vi slipper noe. Slipper en stein eller et eller annet sånt, som er lite og tungt, sånn at luftmotstand har minst mulig å si. Vi tar det opp på en høyde S0. Vi løfter det fra bakken. Så slipper vi det. Da vet vi i hvert fall forhold til det som vi har funnet ut nå, så vil denne tingen, eller strekningsgrafen, vil se sånn ut som en parabel. Og så vi kan bestemme den høyden vi slipper fra. Og i det vi slipper så er V0 lik 0. Og så kan vi ta og måle tida det tar. Denne tida her. Kan vi da finne G? Skal vi se på det. Og så vi velger S0. Den høyde vi kan bare velge selv. Vi slipper fra ro, og det betyr at altså V0 blir lik 0, startsfarten blir lik 0, og det betyr at vi får en annen funksjon her, eller samme funksjon med V0 er lik 0, da får vi posisjonsfunksjonen, den ser nå sånn ut, en halv gt i andre, V0t-leddet forsvinner, og så får vi pluss S0. Så vi har en ny funksjon her for posisjonen. S av t er like en halv gt i andre pluss S0. Så la oss måle tida det tar for denne tingen å nå bakken. Det vil si, når den har nådd bakken, så vet vi at S av t er like 0. Ikke sant? Posisjonen er lik 0. Og så kan vi måle hvor lang tid det tar. Da begynner vi å kjenne de fleste av de størrelsene her. Så nå vet vi at en halv gt i andre, skal vi se, det var ikke a. En halv gt i andre pluss S0, det skal være 0. Vi har valgt S0, den kjenner vi. Vi måler tida det tar, og da er det bare g som er ukjent. Så la meg løse denne ligningen med hensyn på g. Da får jeg først en halv gt i andre, lik minus S0. Og så kan jeg dele på en halv t i andre, så får jeg g lik minus S0 over en halv t i andre, og g er lik minus 2 S0 over t i andre. Så da kan jeg faktisk regne ut g ved hjelp av et eksperiment. Vi velger en S0. Vi måler tida det tar. Altså S0 er jo høyden over bakken. Vi måler hvor lang tid det tar. Da kan vi ha dette uttrykket her for å regne ut g-en.